Hva er det som skjer? Flate. Hva foregår her? Roger, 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 våkne, våkne, våkne! Hva er det her for noe? Se ut ruta, se ut ruta, se ut ruta, forte, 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 forte! Kom igjen! Kom du ut, kom du ut, kom du ut, kom! Kom igjen! Rett ut på gata, vet du? Fordømte dør! Nei, hei, hei, der! Bilen min! Oi! Ja. Ja. Og dette skulle bety... Ko i bilen min! Hvor er du stelt i stand nå? Sa du, Solan? Du må sitte like djupt i dritt av begge to, da. Ja. Dette gikk fort. Hva kan vi gjøre nå, da? Ja, nei, det... Må se telefonen der. Jeg skal ta ringet til Nakbar. Må se telefonnummeret hans der. Må se om han tar telefonen i dag. Jeg håper jeg. Hallo? Morn, du! Ja? Ser du noen lastebil? Nei. Fy flate da. Hæ? Jeg er på felleskjøpet. Bilen min er borte. Kom meg en gjøk og tok bilen min. Ja vel? Japp. Ikke stoppe den da, mann? Nei. Når Eon Roger fikk sprung ut døra, så da var han borte vekk. Du, Hank Inkasso? Jeg håper ikke det, da. Hører jo sånn ut. Ja. Det er jo litt dumt, dette her, synes jeg. Ja, i grunn. Hva skal vi gjøre? Du får komme opp, og så lurt finne på noe annet. Jeg kan ikke drive og tenke på dette. Skal vi ta inn noe meis? Ja. Ja, kan du gjøre det. Ta med deg henger, da. Ja, ja. Ja, nei, men da så oss vi snart. Ja. Det er Jon Roger, vi får finne fram noe utstyr med oss og bare se oss vi snart. Sånn, da har han Akbar ankommet bruket og hadde med seg klippebol. Han Rogern, han har vært og lånt seg skurutresker til naboen, for han hadde ikke den i bruk akkurat for øyeblikket, så da kan vi bare ha to i dag. Og det er bra. Ja, ba. Så da tek han veta, så skal jeg og Akbar ta meis. Ja, ba. Men det går litt tid da, det er jo ikke bra gjort dette her. Dette klippebordet var trekt. Ja, er litt. Sånn, første meisen går nå. Oi! Se der, ja. Hva som skjer? Det der var jo dumt. Der. Men hvorfor har du busket midt inne i veisåkeren din? Nei, jeg vet ikke hva som har skjedd der, skal jeg være helt ærlig. Jeg vet ikke hva som har skjedd. Men, det går så til. Ja. Sånn. Åja. Vi kjører åt deg selv. Det kan du gjøre. Da er dette her gjort det. Nå kommer vi med ned, så jeg får taket en ytring, så blir det lettere for deg å få kjørt rundt da, vet du. Ja, ja. Men dette her går jo litt tid, for at det er jo stort. Ytringen her er jo kolossal. Så vi kan komme litt inn i det, og som har gjort det, så kommer vi at. Og da skal vi se hvordan det har gått, men Roger også.
Sånn, folkens, da har vi kommet litt lenger enn det med hva jeg sa, ja. Så nå, det er tatt en ganske stor andel her. Jeg vet ikke hvordan går det med det, ja, Roger? Jo, jeg er i rute jeg også, så jeg har tatt en ganske stor andel bort her. Og du la at helmsvots, ikke sant? Ja. Ja, det er bra. Da skal vi få lånt ut seg, rundballepresse etterpå, så få pressa deg i bunta. Ja. For rundballepresse, det har vi ikke, mener jeg å huske. Ikke som jeg kan huske, nei. Nei, jeg skal ta en telefon på felleskjøpet og så få lånt deg. Hvis de har inne da, men det regner jeg med at de har. Og vel ha såpass med skarve press. Ja, for det var ikke rundballepresse du la, Akbar? Nei. Nei, nå skal jeg prate med felleskjøpet. Her er det blakt, ja. I bøtten her. Fy flate. Ja. For da blir det dette her i dag, da blir det innhøstning, og så blir det pressing, og så blir det å få deg bunt at den tå gjorde det. Ja. For det er det dagen kommer til å begå på. Og det er noe en grei dag. Ja. En innenfor dag, det. Jeg er trøtt og sliten i dag, for at jeg har ikke sovet i dag. Ja, det er jeg søvna, men det var ganske sent på, og så våkna jeg så tidlig da, med et av dere sabla rabaldre der, og bilen min forsvant. Ja, når du kom og vekte meg, så hadde jeg søvet kanskje en time. Ja. Ja, nei, det der var totalt krise. Men, har du hukst å sende den mailen, Akbar? Hva da? Har du hukst å sende den mailen? Ja. Gjorde det i natt. Da får vi håpe at forsikringsselskapet er på våre side, altså. Vi får krysse fingrene. Ja, vi må det, ellers så går dette her galt. Ja, det var skikkelig galt. Hva gjør vi da, hvis vi plutselig besitter en blakka? Det kan du si, det. Ja, ingen som har noe positivt svar på det, vet du, for det finnes ikke noe positivt svar på det. Nei. Da sitter vi rett og slett i saksa. Mm. Vi får innelig håpe at det ikke går så langt. Nei. Nei, skulle ha hatt hakket breiere klippebord på denne maskinen her med meisen. Ja, var litt snutt, men... Det er greit nok. Hadde vi hatt større, så tror jeg ikke vi hadde hatt så god fart oppover. Oi. Men, nå er vi mais, så hvis det at vi får gjort det da, hvis at ikke folk nekter oss å selge oss ting, så kan vi jo ta en gris da. Mm, ja. For grisen lever godt på mais. Ja, ja. Der. Her tror vi rett og slett tek på oss et par minutter med noe musikk i bakgrunnen, og så kan dere se på at det blir kjørt litt i stedet for at det blir noe mer cutscene, og så bare ja, ser vi hva som skjer etter deg i et par minutter, så prates med at snart. I look out across the water, I smell the sun, I feel the breeze, but in my why the wind chooses when and where to
I miss the smoke on the Cumberland and the fireflies at midnight and the color of the leaves in the fall. Sånn, folkens, nå er vi kommet litt lenger enn egentlig hadde meint. Nå er det i den forstand at vi plukker inn bunter. Jeg begynte å presse, og så tok en Roger over. For da tenkte jeg da bare begynner jeg å kjøre inn noe bunt. Og begivenheten da, så bare brukte jeg kvarter med noe hammer og litt, og så fikk jeg øffnet hjernen her da. Slik at vi slipper å kjøre helt rundt, for det har vi ikke lyst til. Så det blir greit. Stable opp disse buntene, det får vi gjøre senere, for ellers så går det så lang tid på alt, så vi får bare få det hit i hvert fall. Jeg tror det er lurt å gjøre det på den måten. Og Nakbar skulle komme med presse, jeg er litt usikker på om han har kommet opp i. Så klart den har kommet han da, vet du. Åja, ja, men det er bra det. Da er det med å presse du, og nå går det plutselig mye fort da. Slepp en El Rogros og driv med dette alene. Det er fin. Og det kjenner forbi. Noe vold. Det er ikke noe regning med Lamus nå før vi har fått ordnet opp i resten. Det blir regning i tillegg. Må jo få inn pengene mine også. Ja, da må Eon Roger også sende regning for inngjort arbeid da. Du, jeg skal sende regning opp på sabotasjen din, jeg. Sabotasjen min? Ja. Hva har jeg sabotert da? Sist. Når du var på besøk og liksom skulle gjøre noe. Liksom skulle gjøre noe? Ja. Jeg gjorde jo noe, jeg. Nei. Du kjørte traktoren med en dieseltom og pisset i tanken på den, så... Du har ingen bevis på at jeg pisset på tanken. Jo, jo, jo. Det lukte gammel Thor på tanken. Ja! Morsom du er. Da kom den Frank. Mip, mip. Nei, det er ingen bevis. Skal jeg finne dieselfeltet, skal du få lukte på det? Det lukter diesel. Nei. Bunt på arbeidet. Jagu, blir det noen bunt dette her da? Ja. Jeg kan ta og prøve å ikke blande, men den ene bunten du hadde lagt ifra, det har jo velta den akkurat. Her bør du. Skal vi se, får jeg opp denne? Eller er lastapparatet mitt for dårlig luftevne? Nei, det går akkurat. Helt egentlig så skulle vi jo hatt en henger, men... Vi har ikke råd, så nå får det bare være da. Kunne sikkert fått noen til en nabo, eventuelt, da. Sånn, vet du. Du har jo noe, men den står jo full i ting. Ja, jeg vet. Fy flate til vekt, da var passet bunta du lagde det. Ja, det er jo 6 tonn, da. Ja, jeg merket det. Jeg fikk jo breisladd det, da. Nei, du må større også. Er det 8? 9? Åh, såpass. 11. Ja, det er ikke rart annet enn at massen ble lett i revet da.
Helt egentlig så skulle jeg tjuvlåne traktoren til en Roger, men nå har jeg begynt å bruke den her, så da kan jeg bare kjøre. Må få på den litt mer timer. Nå har den snart gått 400 nå. Ja. Skal vi se om han henter der, da kan jeg hente helt til andre enden. Ja, fint å se på. Kjenn to fine traktorer og vabba ned og gjorde der. Ja, man. Bortsett fra den på venstre siden, da. Den er ikke så fin. Ikke klag på masin min. Må du pusse brillene dine, du vet du. Du, ti still med deg, du som ikke har veit å pusse fila her en gang. Han puser med trusa, han. Det er ikke rart at han ikke ser noe gjennom deg brilleglasset, vet du. Jeg er bare brunt. Jeg er skoddet. Du vet, det er ikke bare bare når du har bremsespor på brilleglasset. Åh, fy flate. En gutt med humor her i kanalen. Du er ikke god, mann. Jo. Nei. Hadde alle sett ned på det nå, så ja. Da hadde den glist. Nei. Jo. Hva i alle dager? Norsk humor hadde den tenkt, da. Hadde ikke det, vet du. Jo. Det var morosant å få sagt, synes jeg. Åh... Oi, hjelp! Det er jo flere her. Ja! Jeg var ikke borte inn. Neste gang kitter jeg etter deg. Du, jeg var ikke borte i traktoren din, da. Det spiller ingen rolle. Du slags fuglenek. Så her, du. Her har Roger lagt bunter i... Det er bra, det. Da var det kjapt med å fylle opp alt. Som man ser, fy flate, dette er noe arbeid, altså. Pleier å bli det. Gutten frankerne, han er kjapp han også, så da gjør vi dette unna relativt fort. Skal vi se. Bare unngår å kollidere med en, så han slipper å miste traktoren sin. Nei, men folkens, tida går, og mø går med en halte på å si. Det begynner å røyne på med tider, som jeg fortsetter med. Og så når vi er nesten ferdige, da dukker vi opp alt. Sånn, folkens, da er vi ferdige med bunta, og det ble voldsomme mengder. Så her har vi gøtt å bruke til, pluss at en Akbar kan hente mye hvis den vil det. Og eventuelt en Frank, da. Ja. Altså, dette var bra arbeidsinnsats, du. Ja, det må jeg si. Jeg hadde ikke sett for meg at vi skulle klare å bli ferdig med dette i dag, faktisk. Så, flott. Dyra nede her har det bra, ser jeg. Åh, ja. Der holdt jeg på å brake massen min. Ikke bra. Det var en Frank som var bak meg. Åh, her ser det ut. Utevenn! Akbar! Hva? Se hva hun gjorde med utebenn! Hvor er åtteisen min? Den har jeg parkert nede. Ok. Så skal jeg hente min nå, tenkte jeg. Ui, pallegafler! Fy flate, Akbar! Hva? Dette er jo bilen til Kringla. Ja, jeg vet. Ja, det blir faktura, da. Nå skjønner du, Roger. Nå skjønner du. Ja. Hushjørnet mitt! Stein min!
Skal det, eller ikke? Det gjorde det, det. Du kjøper ny. Kjør lenger frem, da. Lenger frem, lenger frem, lenger frem, lenger frem. Lenger frem! Du! Au! Fy flans. Skjedde der! Hva som skjedde der? Nei, si det, du. God hjelp, Anders. Nei, jeg gjorde, jeg gjorde absolutt ingenting. Jo, men jeg ser. Nei, den traktoren din... Jeg ser, mann. Den traktoren din gikk og legga. Jeg ser, mann. Traktoren din gikk og legga seg. Jeg så, mann. Hva du så? Jeg så noe grønt. Så det ble... Stod da er det på tide å ta 5 minutter hvis du ser grønne ting. Nei, nei. Grønt? Ja, ja. Og du prater om grønt jondyr? Nei. Ja. Se deg! Å fy flate, jeg er så lei deg nå. Jeg får vondt i huvudet. Kaffe på oss, takk skal du ha. Du skulle ha vært lagt inn. Skulle du være lagt inn? Nei, du. Fy flate. Jeg kan bare ikke fatte hvordan du kjører traktor. Du, ved hjelp av deg, så... Er ikke det noe problem da, vet du? Gjorde ingenting. Nei da. Alle så den traktoren din gikk og smålegget. Nei, nei. For den der jodsebinden frem på pallegaffelen, den så ut som den hadde rett og slett fått et eller annet slags anfall. Det er bare... Fy flate. Gjer de nå? Nei. Fast eller som er ute ut der. Ja. Ja, nei, nå tror jeg det er ganske inne for å gi seg. Men vi har fått gjort en del. Utover kvelden nå, så må vi jobbe med det der... finne ut om Hank Inkasso. Ja. Og jobbe litt mer på den forsikringen, for dette her må i orden. Rett og slett. Mm. Ja, mann. Så da tror jeg gutta skal få lytte og si ha deg. Ha det bra. Ha det bra, folkens. Yes, yes. Frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så sjåas med da. Ha det bra. Og ditt suppehue. Akbar kan ikke kjøre traktor. Hold kjeften din. Se kjønn!